Ja, velkommen til en ny time. I denne siste time nå i kveld, så skal vi prøve å si noe om Hebreabrevet 5, og det 11. verset der det står «Om dette har vi meget å si». Men vi skal begynne med å lese litt grann ifra Lukas 1. Der står det i vers 5. I de dager da Herodes var konge i Jødeland. Dette er altså skrevet under den hellige ånds inspirasjon. Dette her burde FN vært inne og lest. Her står det hvem det er sitt land. Kong Herodes var altså konge i Jødeland. Og så står det videre her at det da var en prest ved navn Zakarias, av Abias skifte. Og vi går med til 1. krønikebok 24, så finner vi altså at det var David som inndelte prestetjenesten i 24 skift. Og at denne her Abia som står om her, han var på det 8. skiftet. De hadde altså ordnet det med turnusordning. Så det gikk på rundgang. Og nå var altså turnusen kommet til Zakarias til å gå inn og offre røkelse. Og vi leser her i versene utgjennom at folket det sto utenfor og ventet på Zakarias når han var inne i helligdommen, og de undret seg over at han ble så lenge. Og her er et fint forbilde om en annen og mye større prest som også er inne i helligdommen. Kristus. Han er inne i helligdommen og folket med her. Og vi kan også kanskje undre oss over at han blir så lenge. Men så står der her han er videre. Men da han kom ut. En dag så kom han. Så kom han tilbake. Men da han kom ut. Og da i den gamle pakt så skulle de da løfte sine hender. Og så skulle de velsigne folket. Og det var jo sånn han forlot sine der ute på Oljeberget. Med løfte hender og tenk på for en velsignelse han skal bringe den dagen han kom igjen. Han sa det at han ville ta sine til seg for at de skal se min herlighet. Det blir litt av en velsignelse den dagen han kommer igjen. Men nå er altså foreløpig Herren i sin himmelske helligdom. Og der står at han er ikke uvirksom. Han har også noe å frembære, står der. Fordi der står der faktisk talt han har noe som han frembar. Han ber ikke frem noe mer, men han bar frem noe som vi snakket om i forrige time. Han bar frem sitt blod. Vi skal komme litt mer inn på det. Og i Hebreerne, nå går vi til Hebreerbrevet, for der står det altså i kapittel 9 og i det 14. vers at han bar seg selv frem som et ulastelig offer for Gud. Og så står det at
Dette blodet som han bar fram. Det står i kapittel 12 og vers 24, noe ganske, ganske spesielt. Det står der kalles det for oversprengningens blod. Og det blodet, det taler, står der. Det er altså et blod som taler. Og det taler bedre enn Abels blod. Vi vet at ved tro bar Abel frem et bedre offer enn Kain. Og ved den fikk han vitnesbyrd om at han var rettferdig. Han tok altså lam av sin jord. Han hadde hørt budskapet av sine foreldre. Han hadde forstått hvor dette dreide seg om. Og han trodde på det. Så det var et godt offer Abel gjorde. Det var så godt at Gud regnet ham det til rettferdighet. Men her er altså et blod som taler bedre enn Abels. Og det er det vi skal prøve å si noe om videre. Men i første krønikebok står det om David i 29. kapittel. Da er han altså helt på slutten av sitt liv, og han har lært Gud å kjenne både i medgang og i motgang. Han har en masse erfaring, verdifull erfaring. Og så er det utrolig flott å lese det David skriver her i vers 11 i kapittel 29. Han er nå liksom kommet til en konklusjon av hvem Gud er, hva han er i stand til. Du har alt i din makt. Er det sånn at vi mennesker summetid vil heller på? Dette her vil jeg ha kontroll over selv. Dette vil jeg, dette ordner jeg. Det ber jeg gjøre dette. Du har alt i din makt. Og så sier han videre i vers 12. I din hånd står det å gjøre hva som helst. Stort og sterkt. Jeg hørte en gang en historie om en tysk predikant som spurte en eldre predikant om: tror du at Gud kan rekke ut sine hender ennå en gang og favne det tyske folk? Så sa den eldre predikanten: du må aldri bruke ordet kan om Gud. Men det er spørsmål om man vil. Med et land som har vasset i Guds ord, akkurat som Norge. Det er aldri spørsmål om Gud kan. Du kan lese om noen i Salme 78 som drog i tvil om at Gud kunne. Og det ble der rabalder om. De hadde opplevd mange under på veien ut fra Egypt. Og så kom de der ut i ørkenen, og så hadde de ikke mat. Så sa de: kan, mon Gud, kan. Og da står det at da Herren hørte det, harmedes han. Det er ingen tvil om hva Gud kan, men det er heller spørsmålet om
han vil gjøre det. Men i din hånd står det å gjøre hva som helst. Det må vi alltid ha klart for oss. Og det er sånn vi burde rekne med Gud i vårt daglige liv. Alt, du har alt i din makt. Tenk på det. Mitt liv og min framtid, ditt liv og din framtid, det er hans hender. Herredømmet er på hans skulder, skrev Esaias. Nå, siden vi har dette emnet nå, så blir det mye å oppholde seg i Hebreabrevet. Dette er jo et veldig spesielt brev. Jeg tror vi må si litt grann om det i starten. Og det er veldig lærerikt. Og hvorfor det står i skriften uten forfatter, det er det ingen som vet med sikkerhet. Men mange bibelfortolkere er nok så enige om at det peker i retning av at det er Paulus som har skrevet det. Og vi vet jo at både Peter og Paulus, de betjente flere av de samme menighetene, blant annet Galatia. Og der nevner, i hans andre brev, så nevner han Paulus, og at han er skrevet om Guds langmodighet til frelse. Og han sier at han er skrevet om dette i alle sine brev, og i dem er det noe som er svært å skjønne, men som de ulærde og ubefestede tolker feil. Og i Hebreerne 13 så skriver forfatteren at det er et ganske godt kjennetegn. Vit at vår bror Timoteus er løslatt. Og hvis han kommer snart, vil jeg besøke dere sammen med ham. Det var jo Paulus den aller nærmeste følgesvenn. Og så har vi dette kjennetegnet, at Paulus skriver i slutten av sine brev, «Nåden være med dere alle». Det er det ingen av de andre forfatterne i Nytestamentet som gjør. Dette brevet kalles av mange for det jødisk-kristne brevet. Og det er nok ganske riktig. Det er skrevet til en forholdsvis liten gruppe troende, sannsynligvis i Jerusalem, som sto i en veldig vanskelig situasjon, både med hensyn til forfølgelse, men også med hensyn til press fra andre jøder om å vende tilbake til jødedommen. Og det er derfor forfatteren skriver dette om å ikke forlate sin egen forsamling. Vi må huske på at på det tidspunktet var det bare to forsamlinger. Det var den kristne forsamling, og så var det jødedommen. Så dette er ikke noe som gjelder oss. Overhovedet ikke. At det er mange sånne uttrykk og vendinger i Hebreerbrevet som vi bare kan forstå ut ifra et jødisk synspunkt. Det må vi være oppmerksom på. Nei, det har ingenting med oss å gjøre, men det handler om de som ikke holdt ut presset og uvissheten av å være få og ikke vite sikkert hvor ble dette her egentlig til, og så venter de tilbake til jødedommen. Og så er det ting som tyder på at brevet må være skrevet før år 70, for det at forfatteren skriver at hver prest står daglig og bærer frem. Så de tror muligens at dette var ennå mens offertjenesten pågikk. Så leser vi her i kapittel 7. Da begynner vi å lese om han som er ypperste prest etter Melkisedeks vis. I kapittel 7 og vers 4 står der noen ord som er sagt om Melkisedek, men vi kan veldig godt anvende de på vår ypperste prest, Kristus. Se hvor stor han er. Da står i verset forut at
han er gjort lik med Guds sønn, denne Melkisedek. Og det var Oda den enkle grunn at han er altså uten far og uten mor, uten ettertavle, som hverken har dagers begynnelse eller livs ende, men er gjort lik med Guds sønn. Han blir prest for alltid. Nå er det selvfølgelig ikke sånn at Melkisedek er uten far og mor, men det er slik han står i historien, for at han skal være et forbilde på Kristus. Han er uten begynnelse og uten ende. Og så er han, når hans navn utlegges, så er han rettferdighetskonge og fredskonge. Det kan ikke passe bedre på enn på Kristus, dette her. Og dette her gjentas mange ganger i Hebreerbrevet. Altså, hvor mye større Kristus er, hvor mye bedre. Han er blant annet, står der, han er større enn englene. Han er større enn Moses, enn Josva, enn Aron. Den nye pakt er bedre enn den gamle. Hans prestetjeneste er mye bedre enn den gamle. Og løftene så meget bedre, og så videre. Det er alt er å ligge over. Men dette uttrykket, etter Melkisedeks vis, hva betyr det egentlig? Hva er det Gud vil vise dere gjennom dette uttrykket? Det gjentas mange ganger. Og det står til og med omtalt i Salme 110. Der sier Gud akkurat det samme. Han svor, du er prest til evig tid. Etter Melkisedeks vis. Så det er klart at dette uttrykket hadde de lest før i den gamle pakt. Hebreerne 5 kan vi lese litt ifra nå. Og derifra vers, ja, vi kan hoppe inn rett i vers 9. Og da han var fullendt, ble han opphav til evig frelse for alle dem som lyder ham, og ble av Gud kalt ypperste prest etter Melkisedeks vis. Og så er det kommet dette som var emnet for denne timen. Om dette har vi meget å si. Og så må du høre godt etter hva han sier videre. For her kommer det noe meget alvorlig, som også er vanskelig å utlegge. Ettersom det er ikke vanskelig i seg selv å utlegge, men det har blitt vanskelig ettersom dere har blitt trege til å høre. Og så kommer det noe som er enda mer alvorlig. Forskjønt, dere etter tiden burde være lærere. Trenger dere atter til at en lærer dere hva som er de første grunner i Guds ord? Og dere er blitt til slike. Hva er det dette forteller dere? Det forteller dere ikke bare om stagnasjon, men det går an å gå bakover i utvikling. Det hadde denne hebreermenigheten gjort. Dere er blitt til sånne som trenger melk. Hvem er det som trenger melk? Det er spedbarna. Det er i starten. De var tilbake til startpunktet. Da ble det vanskelig for forfatteren her å forklare hva dette er for noe. Det er altså ikke vanskelig i seg selv. Og det forteller dere også om en annen viktig ting. Og det er det at en viss alder er ingen berettigelse på å kunne
veilede andre åndelig. For her hadde de alderen, skjønt dere etter tiden, burde være lærere. Men det var de absolutt ikke. De var tilbake til start. Dette er veldig alvorlig. Det går altså an. For hver den som får melk er jo ukyndig i rettferdsord, for han er jo et barn. Men fast føde er for voksne. Her bruker altså forfatteren dette med barn og oppvokst, fra barnestadiet til voksen, og hva slags mat som passer. Men altså, denne hebreermenigheten her var ikke i stand til å ta imot budskapet om Kristus som ypperste prest etter Melkisedeksvis. Dette ble for vanskelig. Det er et veldig alvorlig avsnitt, dette her. Og meget, vi har meget å si, sier han. Vi har meget å si. Og jeg tenker på denne her sangen, herrene. Si, kjenner du det skjønne Jesu navnet? Ja, som til frelse Gud og skal. Jesu navnet, ja, det var det han bar her i denne verden. I sin fornedrelse. Jesu navnet, det var det de spigret over hovedet på han på korset. Jesus fra Nazaret. Som til frelse Gud og skal. Ja, det er viktig det at vi kjenner det. Men kjenner vi noe videre? Det var det som denne forfatteren her ville undervist denne menigheten om. Han ville gått noen skritt videre, så ville han sagt noe om Kristus som ypperste prest. Hvorledes skal han kunne gi oss, hvordan skal han kunne annet enn gi oss alle ting med ham? Det er mer enn dette at Jesus døde på korset. Det går an å gå noen skritt til. Men det er kanskje sånn at vi kjenner best det som sto i første verset her i sangen. Det skjønne Jesu navnet som til frelse Gud og skav. Men i Romerbrevet 5 og det 10. verset, der står det noe om han som, vi skal lese det her så vi får det akkurat. Så meget mere skal vi da, etter at vi nå er rettferdiggjort ved hans blod, ved ham bli frelst fra veden. Her er altså en tjeneste som starter etterpå du har vært på Golgata. Så skal du frelses ved hans liv. Og du skal frelses meget mer. Jeg kan ikke bruke noe sterkere uttrykk enn dette. Meget mer. Og Paulus, han var etter det som historien forteller i Korint, når han skrev dette her romerbrevet, cirka i år 60. Og han ser altså inn i framtiden. Han ser vreden som kommer, trengselen, helt til endes på den troendes sitt liv. Og så sier han, vi skal bli frelst. Vi skal bli frelst ved hans liv. Og det er i grunnen det som ypperste presten etter Melkisedeksvis handler om.
Og denne forfatteren, han bruker jo altså mest 5 kapitler på å skildre dette med ypperstepresten. For dette ligger han på hjertet. I kapittel 7 her i Hebreerne så står det i vers 11 at det var det da fullkommenhet å vinne ved det levittiske prestedømmet, som folket jo var bundet til. Det visste hver eneste jøde. Det er dette som gjelder. De er bundet til å praktisere dette systemet. Dette visste de. Hvorfor var det der behov for at det skulle fremstå en annen prest etter Melkisedeks vis, og ikke, som ikke blir kalt etter Arons vis? Prestetjenesten i den gamle pakt, leste vi, førte ikke fram til fullkommenhet. Men så var det altså behov, leste vi her, for at det kom en annen. En annen slags prest. Og Israels folke, de levde jo, som jeg nevnte sist her, i trelldom og frykt for døden all sin livstid. Nå skulle det altså komme en forandring. Det fortelles at folket i den senere tid, jeg vet ikke om dette var fra begynnelsen, men at de begynte å binde et tau rundt ypperstepresten når han skulle gå inn i det aller helligste. For hvis han ikke kom ut av det, hvis han skulle dø der inne, så skulle de kunne dra han ut igjen. For å gå inn der for noen andre enn ypperstepresten, det var ensbetydende med døden. Men når han kom ut, så var det altså ordnet med syndsforlatelse for året som var gått. Men det var på han igjen å offre for den minste ting. Og ved de offer, sier Hebreerbrevet, så kommer der altså en minnelse om synd. Den var altså ikke borte, den var der fremdeles. De ble påminnet på det hvert år. Det står akkurat likt til som det gjorde i fjor. Der er synder på samvittigheten. Det er det han skriver om senere i Hebreerbrevet. At nå kan de trede frem for Gud med frimodighet, renset på hjertene fra en ond samvittighet. Samvet, som det heter på nynorsk, det er å vite noe i sammen med Gud. Du vet den samme tingen, og det du vet, det er det at det står galt til med deg. Det er synder på samvittigheten. Samvet. Men nå kunne de altså, etter at denne ypperste presten hadde båret fram sitt offer, så kunne de tre like inn for Gud i den himmelske helligdom. Det som hadde vært lukket gjennom alle disse årene, 1500 år i alle fall, og mer enn det. Du må ikke komme der inn, bare ypperste presten en gang om året. Men nå, like inn, sier han. Og du kan være renset på samvittigheten, på hjertene fra en ond samvittighet. Du kan bare glemme det, for det er vekke. Gud ser det ikke. Det er det som er den nye ordningen. Da stender herrene at det var behov for at det kom en annen prest. Og nå skal vi lese noen flotte vers her i Hebreerbrevet 7, og da ifra vers 23. Av hine prester har det vært flere, altså disse som utførte prestetjenesten i tabernaklet. Fordi, ganske enkelt og logisk, de ved døden ble hindret fra å holde ved. Det tok altså slutt. Og det er altså Arons vis. Det tok slutt. Det varte ikke. Døden sette en stopper for deres tjeneste. Men så står det i vers 24. Men denne,
har et uforgjengelig prestedømme, fordi han blir til evig tid. Og her er det altså Melkisedeks vis. Det er den som blir til evig tid. Og så står det her at i vers 21, Herren svor, og han skal ikke angre det. Jeg synes det er så. Det er altså så glimrende flott. Han skal ikke angre det. Du er prest til evig tid etter Melkisedeks vis. Og jeg tenker at når Gud svor dette her, så var altså du og meg i hans tanker. Og likevel så angrer han ikke. Altså han som kunne se fra evighet til evighet, visste alt som kom til å hende med den enkelte. Han angrer ikke. Kristus er ypperste prest etter Melkisedeks vis. Jeg har sagt det mange ganger før, og jeg sier det gjerne igjen. Denne sangstrofen, du visste alt om meg før du meg kallet. Men han angrer ikke. Ikke det minste. Til evig tid. Han er min ypperste prest til evig tid. Og her er forskjellen altså. Han blir. Og så, hvis du har Bibelen med deg, så må du se hva som står her i vers 25. Og sett gjerne et strek under det. Derfor kan han. Han kan. Det var det vi snakket om her tidligere. Du er vel ikke i tvil om at han kan. Derfor kan han frelse temmelig bra de aller fleste av de som kommer til Gud ved ham. Nei. Alle. Han kan fullkommen frelse alle de som kommer til Gud ved ham. Hvem er det som kommer til Kristus? Han sa det i, er det Johannes evangeliet, det 17. kapittelet, han sier noe om det. De var dine, sier han om sin far, men du gav meg den. Og i det 5. kapittelet snakker han om det, at alle de som Faderen gir meg, kommer til meg. Det er de som kommer. De som allerede er Faderen sine. De har tatt imot budskapet. De er blitt Guds barn. De er hans eiendom. Og så gir han de til sønnen. Alle de som kommer til meg, det er han i stand til, står der her, og fullkommen frelse. Og det er veldig viktig at vi får tak i hvorfor han kan. Ikke bare at han kan, men hvorfor er det slik? Jo, det står her. Fordi han alltid lever. Det er altså ingenting med meg å gjøre. Det er ingenting med deg å gjøre. Men det er fordi han alltid lever til å gå i forbønn for dem. Det er der det ligger. Og så sier han videre etterpå. For en slik ypperste prest
måtte vi også ha. Ellers var det ikke noe håp for noen. En slik ypperste prest måtte vi også ha. En som ikke hver dag trenger til, og så videre. Nei, han er ferdig med det. Han er ferdig med det. Og neste kapittel her, det trekker liksom en konklusjon over alt det han nå har sagt. Og så sier han, men en hovedsak ved det som her sies, er dette. Vi har en sådan. Jeg synes det er så godt å liksom få dvele ved det, altså hvile i det. Vi har en sådan ypperste prest. Sånn som vi måtte ha for å kunne bli frelst. Det er de rettferdiges frelse kommer fra Herren, står der i salme 37. Trenger de rettferdige frelse? Ja, frelse i skriften er ikke bare frelse fra synd. Når disiplene på Genesarets sjøen ropte, Herre, frels! Vi går under, så mente de sikkert ikke frelse fra synd. Frelse er mange ting. Jeg har hørt noen har sagt at de kan finne minst 8 forskjellige betydninger av ordet frelse. Du vet hva SOS betyr. Jeg tror ikke det er noen som tenker på frelse fra synd når de roper SOS. Men det har jo en betydning. Det å bli reddet. Det å bli berget. Og når du er rettferdiggjort, så trenger du redning på mange områder. Men det kommer også fra Herren. Slik som rettferdiggjørelsen gjorde. Og på grunn av at du er rettferdiggjort, fordi de har tatt sin tilflukt til ham, står det videre. Så kommer de rettferdiges frelse fra Herren. Jeg synes det er sånn et flott bilde der ifra den barmhjertige samaritanen, når han sier til denne verten her på herberget, hva mer du måtte koste på ham, skal jeg betale når jeg kommer igjen. Jeg er sikker på at vi kan få kanskje hakeslepp når vi ser hvor mye han er måttet betalt ekstra. Men han har altså lovt å gjøre det. Det kan kanskje bli noen flere utgifter. Men han har lovt. Det betaler jeg. De rettferdiges frelse kommer fra Herren. Ja, dette er hovedsaken. Konklusjonen med ypperste presten, Eltar Melkisedeks vis. Han som lever og blir. Han som kan fullkommet frelse. Det er hovedsaken. Vi har sånn en ypperste prest. Og han er satt seg. I betydning av at det er ingenting mer å plusse på i frelsesverket. Han er ferdig, det er fullkomment, det er komplett. Han er ingenting mer å bære fram. Og det er godt å vite det, at det er en fullkomment frelse du er tatt imot. Det gir en trygghet i livet, og
Og jeg tenker helt til slutt å bare minne om. Gud sa til Abraham, stå opp, dra gjennom landet, så langt og bredt som det er. Der er et landskap her i denne boka som venter på å bli inntatt. At det skal, for å holde dere til bildet, at det skal komme noen på tur. For deg vil jeg gi det, sa Gud til Abraham. Dra gjennom det. Gå og se på det. Det var det brevskriveren her ville gjort med den jødiske troende forsamlingen. Men så ble det litt vanskelig. Men vi kan ta Gud på ordet, og så kan vi gå ut og utforske det. Om alt det vidunderlige, det som flyter med melk og honning. Bare de gode ting. Ja, jeg tror vi skal slutte av der. Takk med deg, Far i himmelen, enda en gang for ordet ditt. Takk deg for at det er godt å være frelst, som de gamle sa det. Det er godt å være frelst. Og det er trygt å være frelst, å være din, og at du har lovt at du skal ta vare på den enkelte til den dagen du kommer igjen for å hente dem til deg og vise dem din herlighet. Nå ber vi for alle de som er våre til stede her, at noe av det som er våre båret fram kan bli til hjelp og til gagn for noen, at det du kan bruke det til noe positivt. Og velsigne du forsamlingen her, fortsatt i Jesu navn. Amen.